I den generelle relativitetsteorien så ser vi at akselerasjon og gravitasjon er to sider av samme sak. Det får en del interessante konsekvenser. Og vi skal se på tre av disse konsekvensene. Tidsforlengelse, gravitasjonell rødforskyvning og lysavbøying. Og vi starter med tidsforlengelsen. Fra tidligere så vet vi at en klokke som beveger seg med høy hastighet vil gå saktere enn en klokke som står i ro. Så hvis at jeg har en klokke som står i ro i sentrum her, og en klokke som går rundt den med høy hastighet, så vil denne klokka som går rundt og rundt gå saktere enn den som står i ro. Så kan vi tenke oss at jeg fester disse to klokken på en pappskive. Da vil jo de to klokken stå i ro i forhold til hverandre. Men samtidig roterer denne pappskiva rundt og rundt, så den klokka som er ytterst, den vil rotere på samme måte som i stad. Dermed så vet vi at den kommer til å gå saktere enn den som står i midten. Hvis jeg har et roterende referansesystem, så er jeg nødt til å ha en akselerasjon i systemet. For hvis klokka skal gå rundt og rundt, så må den ha en akselerasjon inn mot sentrum av systemet. Og utifra ekvivalensprinsippet, så kan jeg si at akselerasjon er ekvivalent med gravitasjon. Så dermed, om jeg har en akselerasjon innover i referansesystemet, eller en gravitasjon som virker utover, så vil jeg ikke kunne se noen forskjell. De er i praksis det samme. Og det betyr jo at en klokke som befinner seg i et sterkt gravitasjonsfelt, vil oppleve å gå saktere enn en klokke som ikke befinner seg i det sterke gravitasjonsfeltet. Og det er altså det som er denne tidsforlengelsen. Så tida går saktere i et gravitasjonsfelt enn utenfor gravitasjonsfeltet. Og jo lengre ned i feltet vi måler, jo saktere går tida. Vi kan se på et litt søkt eksempel her, men det gjør det litt lettere å huske. Vi kan tenke oss at vi er ute i verdensrommet. Vi befinner oss trygt inne i romskipet vårt, mens kompisen vår dessverre har løsnet fra romskipet og flyt fritt. Og han er på vei inn i et sort hull. Han er rett og slett blitt fanget av gravitasjonen til det sorte hullet. Vi har klart å berge oss og er utenfor gravitasjonsfeltet til det sorte hullet. Men han detter jo innover, uunngåelig. Og vi kan ikke redde han. Men det vi kan gjøre, som en slags siste hilsen til hverandre, er at vi kan blinke med lyset. Så han blinker med lyset hvert sekund som en hilsen til oss. Vi blinker med lyset hvert sekund som en hilsen til han. Og de her lysblinkene, som da går hvert sekund fra hans system og hvert sekund fra vårt system, vil oppfattes veldig forskjellig. Vi kan se på hans system først. Han er jo på vei inn i det sorte hullet, men hans oppfattelse av tid er akkurat den samme som den alltid har vært. Han blinker med lyset sitt hvert sekund og føler at tida går sånn som den bruker å gå. Men det han observerer er jo lyset fra oss. Og det han ser er at blinkene fra oss kommer fortere og fortere og fortere og fortere. Jo lengre inn i gravitasjonsfeltet han dras, jo fortere kommer lysblinkene fra oss. Og i teorien så vil han kunne seile innover mot det svarte hullet, og samtidig se på at vi eldes og dør foran øynene hans. Fordi at tida hos oss går fortere og fortere i forhold til tida hos han. Vi derimot sitter jo trygt inn i romskipet vårt og blinker med lyset hvert sekund. Våres oppfattelse av tid, den er akkurat den samme som den er her på jorda. Men det vi ser, det er jo at lysene fra vennen vår kommer saktere og saktere og saktere, til de plutselig opphører. Og når at lyset opphører å komme, så er det jo fordi at vennen vår har kommet så langt inn i det svarte hullet, at lyset ikke lenger kommer ut av gravitasjonsfeltet. Så da har dere en idé om hvordan denne tidsforlengelsen fungerer, i ytterste konsekvens. Neste effekt vi skal se på er det som vi kaller for gravitasjonell rødforskyvning. Og nå ser vi for oss at vi har en observatør som står på overflata til en stjerne, og en observatør som står langt unna. De ser jo lyset fra stjerna begge to. Og han som står på stjerna, han vil oppleve tida mellom hver bølgetopp i lyset, altså perioden til lyset der hvor han står, som er en over frekvensen. Vi kaller den tida som han opplever mellom periodene for tau. Han som står langt unna stjerna, han har en tid T,
mellom hver bølgetopp i lyset. Siden han her er langt inne i et gravitasjonsfelt, så vet vi at tida hans kommer til å gå saktere enn tida hans. Og hvis tida her er lavere enn tida her, så må frekvensen her være høyere enn frekvensen der. Og hvis frekvensen til lyset avtar når vi kommer ut av gravitasjonsfeltet, så vet vi at lavere frekvens, det betyr større bølgelengde, altså et rødere lys. Så det er den gravitasjonelle rødforskyvningen. Fordi tida går saktere her, så blir lyset strekt ut og vil oppfattes rødere når vi kommer langt ut av stjerna. Så lys som beveger seg oppover i et gravitasjonsfelt blir rødforskjøvet, og rødforskyvningen blir større jo sterkere gravitasjonsfeltet er. Siste effekten vi skal se på, det er lysavbøying. Og da kan vi jo tenke oss at vi er i et romskip, et akselererende romskip, og vi skyter en lysstråle ut fra den ene veggen. Hvis romskipet har konstant fart eller står i ro, så vil jo den lysstrålen treffe på andre siden av romskipet i akkurat samme høyde. Men i og med at romskipet akselererer, så vil jo romskipet flytte seg litt vekk for hver, på en måte, hver strekning lyset tilbakelegger. Så i stedet for at lyset treffer rett over romskipet, så bøyes lyset ned. Og siden det ikke spiller noen rolle om dette romskipet akselererer oppover, eller om det befinner seg i et gravitasjonsfelt, så vil vi se akkurat den samme lysavbøyningen i gravitasjonsfeltet som vi ser i akselererte systemer. Så det er altså det vi kaller for lysavbøyning. Lys som beveger seg i et gravitasjonsfelt blir avbøyd. Avbøyingsvinkelen blir større jo sterkere gravitasjonsfeltet er. Eller jo større akselerasjon romskipet har, jo mer avbøyd blir lyset, og hvis stor akselerasjon gir mer avbøying, så må sterkt gravitasjonsfelt gjøre akkurat det samme. Så da har vi sett noen effekter av den generelle relativitetsteorien. Vi har sett at tida forlenges når vi kommer langt ned i et gravitasjonsfelt. Vi har sett på den gravitasjonelle rødforskyvningen, og vi har sett på lysavbøying.